Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan dere bruker Tray Importer. Fordi du har sikkert laget et bygg, og du er kjempefornøyd med hvordan det ser ut. Og siden du da har brukt en god stund på å bygge et bygg, eller i det tilfellet her, en hage som du er veldig fornøyd med. Og du vil gjerne ha det bildet her som da bildet på galleriet, for det er jo her all magien skjer. Så du går da inn for å legge det i biblioteket. Og så kommer da bildeforslagene opp som her. Det skaper to vidt forskjellige uttrykk, og jeg vil da vise deg her hvordan du kan legge til egne bilder på det du lager i galleriet. Så det du først og fremst må gjøre er å lagre det i biblioteket ditt. Så når du da har gjort det, så avslutter du da bare spillet. Siden der hvor du laster denne er dessverre på fransk, men det jeg gjør for å skjønne hva som står her, for jeg kan dessverre ikke fransk, er at jeg da trykker bare på siden oversett her. Og som vi da ser her nå, så står det da last ned denne filen, så da laster du da ned den og bare installerer den helt vanlig. Så når du da er ferdig med nedlastingen, så går du da inn i nedlastingsmappa di. Og så da vil du da se en ny fil som heter S4TI Unified Inst. Da høyreklikker du på den. Vit at du må ha WinRAR for å kunne laste ned det programmet her. Og så trykker du da på Extract Files og OK. Da vil du da få opp en ny mappe her. Så da klikker du bare på den for å installere programmet. Så når du da har fått installert ferdig programmet her, så åpner du da det opp, og så er det egentlig bare å lukke den her, eventuelt sjekk for oppdatering hvis du ønsker det. Og da vil du se at huset du la til i stad, det ligger da øverst på den lista her. Så for å da få egne bilder, så må du jo da først og fremst ta bildene i spillet. Det er jo første regel. Så når du da har gjort det, så klikker du da på Files her. Da vil du da se at det er tre filer her som heter BPI. Det vil altså da si at det da er to bilder som du da har i galleriet. Så da høyreklikker du på den, og så trykker du på Replace. Da er det bare å trykke OK når du får opp den beskjeden her. Og igjen så trykk på Replace igjen. Og da bare finner du fram det bildet du ønsker å ha i spillet her. Når du da har valgt bildene du ønsker, så trykker du da på Apply, og så trykker du på Close etterpå. Da vil du nå se at bildet har endret seg her, og da skal vi nå inn igjen i spillet. Når du da har fått åpnet spillet ditt igjen, så åpner du da opp galleriet ved da enten trykk på den knappen her, eller F4 på tastaturet ditt. Videre så trykker du da på Mitt bibliotek. Og da vil du da se alle de tingene du har lagt til i ditt bibliotek. Der er blant annet også det huset som vi la til nå nettopp. Så da klikker du bare på den, og så er det da bare å dele tomt i galleriet om du vil dele det slik her. Men det du må huske på er at når du gjør det på den måten her, så vil du få et tegn på at du har brukt tilpasset innhold som du muligens ikke har tilgang til. Det vil altså si at da får du den verktøyet som da vil tilsi at du har brukt CC i bygget ditt. Men det er en god mulighet for å da bruke egne bilder. Så for å da finne igjen den, så må du da gå under avansert. For som du da ser her, så vil ikke den ligge i den vanlige lista. Og så trykker du da på avansert, som sagt, og så huker du da på inkludere tilpasset innhold. Og da vil du se at da dukker den opp her. Så det er litt fordeler og ulemper ved å gjøre det på denne måten her, men for min del på det bygget der, som jeg viste dere i eksempelet her, så var det var ingen annen utvei enn å gjøre det på denne måten. For det ga to vidt forskjellige uttrykk med det som Maxis EA ville gi meg som opplasting, kontra det uttrykket jeg ville gi på den. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!